Kjære alle sammen, kjære alle som engasjerer seg mot moderne slaveri. Det kan noen ganger når du hører det ordet, så kan det bli litt sånn store ord at du glemmer hva det handler om. Men det handler om den jenta jeg ser nede på hjørnet, nede på Akershus festning. Hver dag når jeg kan kjøre hjem for arbeid, så ser jeg det står noen jenter nede på der. Det er, sånn som jeg ser det, en form for moderne slaveri. Til et arbeidsmarked i Oslo, der det finnes en illegalt arbeidsmarked der folk lever under ekstreme forhold, også i vårt land. Så moderne slaveri er ikke noe, bare noe som er andre steder, det er rundt oss, rett ved kirkas hus, midt her i Oslo by. Det er veldig bra at dere løfter tema, og så får vi ikke bare løfte tema når vi er på seminar eller her global uke, vi får også prøve å se folk i hverdagen. Og det er jo vanskelig for oss alle, for det er veldig fort gjort å se bort og gå sin vei. Men lykke til med alle arrangementene, og ha en fin førjulstid, en krevende tid.